Ding dong, ding a dong dong. Romantikk, det kommer en vakker dag som en historisk nødvendighet. Vi skal ta hit på de rike på systemets elendighet. Men vi vet å forsvare seg og se. Det er lite å grine med en lin og nakke. Følg en gammel doktrine, må de ta takken før eller senere. Det litt komplisert, så jeg skal prøve å tegne det. Det står en mann på en enorm søppeldynge. Og rett at det er flere tusen rotter i en klynge. De biter, men han har et svært, det hogger dem av flere. For hver eneste har drept og blir det flere. Du kan se om du er mot eller mer. Hvis du har øyer og du kan se. Selv om han er født, så har han ikke en sjanse. Til slutt så vil han ende som mat på rappen. Nei, det vil ikke, det kan ikke på noen måte godt. Denne med noe som er sannet, denne tung seier for din mann. Den er stor i en dag, mann. Hva mer kan du forlange? En! Det hender oss enne menner som brenner ned med fyrstykkeske. Fado burde fin flytte, flytte på fleske. Det ville skal ha fått etter kriminelle etiketten. Hele livet han gikk til retten når historien er bitte å sive ut. Vi skal nok hive den ut med Jon Sivert. Snu lange moen, jeg klarte ikke å bevare roen. Så nå er sjoen, i troen kan du lete etter frelse. Den maktovertagelse går ut av versvinas helse. Som en roman fra den gang, det slo han at atomann på en gang. Som konan, det er voldsromantikk. Brynner unna han feil taktikk. Din tragedikt er en veik, din pittrue. Sjattdrekk, du er så dum at jeg kan ikke lure. Hvem er det du tror du kan lure? Det hjelper ikke sin nærme Kristen Nygaard Rune. Når du har begynt med Olav Thun i en bygård, det begynner å lukte brenn. En leietager av TK. Så vent på sarkelle, men ikke si hva du heter til. Hvis du vil en halvmeter inn, hele gjengen Olav Thun, Valvar Produksjon, Nordengen, Fred Olsen, Barbygger, kom til helvete sammen slengen. Så trist da, vi kom ut til det jævla dødslista. Mens vi feirer sosialismen på kista. Men så hør da, hør da, for Gasperle sitt og mer det vi gjør da. Ikke vær da, om du ikke skjer deg med. Blir du nok deprimert som lement? Bare vent på gattas parlament. Banne. Jeg prøver å finne en grunn til at jeg skulle gi deg noe sånn. Litt grann kanskje, hva får du oppleve dritten sånn? Økonomiske eliten er sliten, så la oss gi dem en jobb. Jeg tror du skal få en praksisplass selv. På krav i åka glas kan få noe som passer for rassøl. Dømmedass i et høl. Det ville nok være passende, de får påskrive passende. Så dømmedassene for massene, for kapper mellom klassene er endelig over. Krav i åka de jobber om, men det er bare glassen står i midt på natten. Du må styre opp. Ja, her låt om morgenen fatter, skjønner du vel ut på. Der må jeg forklare resten. Grota repper som i ville vesten nesten. Blodet solegang, så ding dong, ding ding dong. Alle synger en sang. Song sucks.